Det skal handle om noe helt annet, for Alexander Rybak har skapt felefeber blant gutta. For etter at Rybak gjorde stor suksess i Melodi Grand Prix med låta Fairy Tale, er det flere gutter som vil lære å spille strykeinstrumentet fele. Full konsentrasjon på Barratt Due Musikkinstitutt i Oslo. De unge musikerne vil vise seg fra sin beste side når de får spille sammen med sitt idol. Det er ikke hver dag de får øvingstips av Alexander Rybak. Det er gøy. Det er kult. Men det skjedde seg fiolin, og alle vet jo om han. Det er litt kult å spille fiolin med han. Før var det mest jenta som ville lære å spille fiolin. Men etter at Alexander Rybak vant Melodi Grand Prix, er fiolin blitt populært også blant gutta. Det er vel mest litt en gutteting egentlig, men det har blitt mer jenter også som har begynt å spille fiolin. Jeg synes det er litt sånn begge deler, ja. Men for meg er det mest en gutteting, siden jeg er gutt og spiller fiolin. Det er en klar Rybak-effekt blant gutta. Det forteller Sigyn Fossnes, som er fiolinlærer ved Barratt Due. Jeg vet at det er mange musikkskoler som har fått sånn masse tilbud fra gutter som bare, nå skal de bli Alexander Rybak og være fiolinist. Det er sånn skikkelig kult plutselig. Alexander synes det er kjempegøy at han er et idol som får flere gutter til å begynne å spille. Ja, først og fremst er jeg veldig glad. Det er litt ansvar, men det er veldig viktig å støtte opp om denne sjangeren her. Fordi man begynner uansett hva man har lyst til å gjøre, om man vil spille rock eller klassisk eller jazz eller pop, på fiolin, så må man alltid begynne med klassisk.